ikke vær redd. Vi skal hjelpe deg. Har du gått der bort? Er det det som er galt? Vil du finne mammaen din? La meg tenke. Jeg har det. Vi kan sette opp lapper i hele kongeriket. Funnet kattunge. Kontakt prinsesse Dorothy. Så bra. Og i mellomtiden kan hun bo hos løve. Det er en kjempeidé. Nei, hvorfor meg da? Så vidt jeg kan erindre, er dere begge av Felida-arten, som betyr... Begge er katter. Katt? Men jeg er alle skogers konge. Jeg har ikke tid til å ta vare på en kattunge. Toto, se, hun er bare en liten kattunge. Toto, hva er det som går av deg? Oi, oi, ser man det? Kattungen har funnet seg et kart. Eureka! Jeg lukter ikke reke. Nei, ikke du reka. Eureka, det er det man sier når du finner noe uventet. Kattepusdalen. Hun prøver å fortelle oss noe. Det må være der hun er fra. Ah, Eureka, det er det vi kaller deg, for du er full av overraskelser. Og ikke bekymre deg, Eureka. Vi skal få deg hjem på et blunk. Miau!